Ja, hola amigos. Her godværet, det har omsider kommet til Merida. Det var på tide. Så nå begynner jeg en kaffeblokk, som jeg ikke aner hva som kommer til å inneholde. Så derfor så blir han ikke sendt ut til kaffe igjen, gjør jo ikke det. Det eneste som forberedt, det var sånn bra på parkvesenet da, men det greit de holder parkene i orden. Det eneste som forberedt, det et klipp fra i går kveld, fra Kulturfestivalen. Ikke ble helt avskremt. Det jo ikke musikk som nødvendigvis alle liker. Men hvis du liker det, så det mye av det på YouTube. Holder på å laste det opp nå. En hele time med denne typen musikk. Vi har tatt turen til bar Las Abadias for å laste opp filer til Ustream og til YouTube også, hvis vi får tid til det, men det primære jo da selvfølgelig Ustream. For vi må få med dagens kulturbegivenhet, den som du nettopp så et lite klipp av, på streamen til TV-nettverket. Og hvis du har lyst til å se den der teststreamen vår, for den begynner faktisk å bli ganske populær, så finner du den på livestream. Det skriver du live-an.com/AETV-Merida. Ganske enkelt. Så kan du se hvordan vi tester. Dagens værmelding, den ble det litt problemer med, fordi at den ble forbudt i Tyskland. Og det som utrolig plagsomt, det at alt det som ble forbudt i Tyskland, eller for så vidt Japan også et problemområde. Det er voldsomt som de skravler der, du. Spanjoler vet ikke hva innestemme har. Betyr det, altså de prøver å overdøve meg når jeg skal lese kommentarer inn her. Det synes jeg lider om, rett og slett. De prøver å ødelegge opptaket mitt. Sikkert ikke bevisst, altså, men det er jo det de gjør. Det som er problemet hvis en video blir forbudt i Tyskland og Japan, så blir han forbudt på alle mobile enheter. Og det er jo ingen som ser YouTube på noe annet enn iPhoner og iPader lenger. Så det vil du si at den jo ikke tilgjengelig. Så dagens værmelding måtte de lage en versjon 2 av, for at den ikke skulle bli forbudt på mobile enheter. Det er ganske rart. Jeg fatter ikke det der. Altså, til og med den musikken jeg brukte var av samme artisten fra samme platen, men et annet spor. Og det gikk bra. For
står det den som kan, altså. Hva i all verden er det YouTube holder på med? Eller disse pladeselskapene? Altså, hva er forskjellen å spille en video av på en PC eller en mobilenhet? Altså, jeg driter i Tyskland. Mine videoer har ingen verdi i Tyskland. Men dette det skal bli umulig å spille det av på mobilenheter, det misliker jeg meget, meget sterkt. Ellers så skjer det spennende ting i Hirtshals. Gå inn på Gabbas blogg. Det er Gabriels blogg. Kom, jeg husker ikke adressen i hovedet dessverre. Men Gabriels blogg, Gabbas blogg, en av de med bindestreg mellom Gabriels og blogg, og så kom. .com da. Så utrolig spennende prosjekt, må leses. Nå er tiden snart omme her, så jeg må jo bare... Ja. Det som skal skje fremover er at det kommer til å komme værmelding fra alle de plassene hvor det bor RTV-medarbeidere. Så i tillegg til de som allerede er på listen, så kommer det altså til å komme værmeldinger fra Tromsø og fra Oslo. Så skal vi da se om vi kan få det til en liten preview her. Ellers får du ha det bra, og så kommer det da. Værmelding fra RTV Merida for 3. juni. Dagen starter flott i Merida. Det er skyfritt, og det skal det være hele dagen. Det forventes mellom 31 og 32 grader, 2 sekundmeter vind, og over 55 minutter med sol i timen i hele dag. Og det skal det være stort sett hele uken, men det skal bli litt kjøligere, og fredag og lørdag da er det litt skiftende skydekke. Reggen er det utrolig lite av i hele Spania i dag. Det er jo hyggelig. Skyer, det er det midt i Europa, og litt lette skyer over Danmark og Norge. Det går kanskje bra det der. Amsterdam er en by som interesserer de aller fleste av våre seere. Der er det ikke veldig bra vær i dag, og enda dårligere vær i morgen. Men det er ikke så voldsomt mye reggen. Det regner ikke så mye i Danmark heller, men dersom vi går inn på detaljene for Hanstholm, så vil vi se at det er 70% sjanse for regnbyger i dag. Det ser bedre ut i Hanstholm i morgen. Dette er Stavanger tidlig i morges. Det er et lett skydekke. Det skal dessverre tykne til mot klokka 12, og da skal det også komme en regnbyge, men så skal det bli bedre igjen mot kvelden. Det er heller ikke så voldsomt mye regn i Norge, bare litt i nord. Det gjør vel ingenting. Endelig begynner varmen å spre seg litt fra Afrika nå til oss i Spania. De to nærmeste dagene blir ganske bra i San Miguel de Salinas. Mens på Gran Canaria, der er det fremdeles kalima. Det er jo ikke noe særlig hyggelig. I Merida er vi stort sett fornøyde med temperaturprognosene, men gjerne ikke helt med været som varsles på lørdag. Altså skyer og regn, det vil vi i hvert fall ikke ha. Nei, det er sånn som dette vi vil ha det. Flott vær, sol fra skyfri himmel og flotte dager som vi kan nyte livet på. Vi ønsker alle seere av RTV Merida en riktig sånn dag. En dag som du virkelig kan bruke til å nyte livet. Ha det riktig bra.